Direkte fra Jump City. Dette er toppen av Titans. Det er showet som viser de feteste sangene fra Teen Titans Go. Og de er valgt ut av Fuglerang. Så her har dere Fuglerang. Det er navnet, ikke slite ut. Vi skal telle ned alle de 12 feteste sangene til Titans. Og siden er jeg som er stjerna, sjekk her. Jeg kommer først, folkens. Fin babymusikk. Snap! Disse folka tror vi er blaute! Hei, beatbox! Jeg tror vi må kjøre litt hardere! Hard! Som en annen gradslingning! Hard! Som en gorilla med bling! Hard! Som når du syr sting! Hard! Som huet en som ikke skjønner noen ting! Boom! Hvordan var det? Var det hardt nok, eller? Åh, du synes vi burde kjørt hardere, hæ?